Kjedelig. Står det hvor lenge det er gildig også? Ja. Nei, det er gildig 10 år, det vet ikke så mange om. Var det 10 år? Ja. Det er gildig 10 år, det var det beste. Hæ? Du vet så tidlig, ikke sant? Gjør du det, eller? Ja. Gildig 10 år, så det bytte. Ellers må du gå og ta på det. Det var genseren min. Hei. Eivind! Den er min. Han gråter. Han, ja. Kan du slutte å ta pleddet mitt? Jeg bare låner det. Skal du slikke opp? Ja. Borte der oppe. Den er ikke så lang, da. Tunge? Det er så lang tunge at jeg ikke får slekket opp nesen. Han følte det. Slikker seg på nesa det hele tatt. Fortsatt ble meg. Det var morsomt. Det er kjempemorsomt. Han hørtes ut som Martin. Sliter. Han hørtes ikke ut som Martin. Vet du som Markus, han er full.